Tenk så sykt ydmykende å dø av at du blir drept av plagget mitt. Ja. Velkommen tilbake til Retrospill. Vi fortsetter videre på Ocarina of Time, og nå står Link her og... Rocker. Han er jo en skilpadde. Nå er han jo totalt grønn. Oi, han er sliten. Ja, han er kjempesliten nå. Han er sjukt sliten! Ja, og så har... Åh, han var akkurat i en fight. Hør, den her, jeg blir helt gal av den lyden der. Vi... Fidlyden? Vi tar også... Vi popper en... Vi killer en alv. Eller en fe, kanskje. Vi popper en fe. Han popper han, det. Så det. Nå skal vi se hva som er oppe i kista. Åh, nå er jeg spent. Alt vil ikke spennende å se. En... Et kompass. Kunne jo sikkert klart meg uten det, men... Ja, du kunne jo også sykt ha klart deg uten. Sånn, se nå. Det er sykt kult. Den gigatrappa der. Oi, det var det du trengte. Ja. Måtte du liksom finne ut av det selv? Ja, fordi det har jo ikke stått noe sted at du skal hele trappa. Jeg måtte finne ut av det selv. Så du bare havnet der, og så var det sånn, hva faen skal jeg gjøre nå? Ja, det er jo dette her Zelda handler om. At man kommer til rom, og så skal man finne ut av hvordan man kommer seg videre. Ja, det er veldig vanskelig for meg, fordi når jeg går inn et rom i et spill, så ser jeg bare, det er grønt, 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 grønt. Åh, er det godt? Og så bare snur jeg meg rundt, og så er jeg sånn, ok, hvordan ser dette rommet ut? Jeg klarer ikke å se hvor, liksom, jeg klarer ikke å finne ut av, hva heter det, plasseringen i rommet? Jeg klarer ikke å skjønne rom. Ja, men det er derfor man får kart og sånn, sånn at man skal liksom klare å finne altså, seg. Altså der nede? Ja. Åh, nå har du stengt inn! Her er grunnen til at jeg ville skifte skjold forresten, fordi at hvis de der irriterende flaggermusene hadde kommet bort i... Skjoldet mitt, så hadde det brent opp. Åja. Den statuen der, må jeg flytte. Åh, tenk hvis han våkner! Tenk hvis han våkner! Neida. Trykk på knappen! Det er alltid sånn knappe som er sånn gigantisk, som må liksom bruke hele vekta di. Tenk hvis Link var litt mindre. Ja, det er noen knapper som trenger litt mer vekt. Og da må man finne litt tyngre ting, men det kommer vi til. Men nå er vi tilbake til hovedrommet igjen. Men jeg skjønner ikke det kartet, er det sånn at det ikke er noen ting inne i midten? Ja, men nå er vi jo i andre etasje, så... Åh, er det hull i midten? Ok, nå ser jeg det. Dette her er jo første etasje, der vi var i sted. Åh, ikke dette ned. Jeg hater flaggermus! Jeg kan ikke få sagt det nok. Flaggermus i spill er så irriterende. De flyr rundt overalt, og det er helt umulig å ha kontroll på dem. Flaggermus på ekte. Jeg får helt frysning av tanken. Jeg tror det er fordi jeg er litt trøtt, så jeg får frysning av hele tiden. Åh, da er du helt ned dit, var det meningen? Ja, det var det jeg skulle. Se, du vet aldri hva som befinner seg rundt hjørnet, så derfor så må du trykke på Z for å se deg rundt. Åh, det er sånn som en Hermione i Harry Potter, hvor hun måtte liksom bruke speilet sånn at de ikke skulle bli drept. Hva skal du nå? Hvorfor skal du dette? Nå skal jeg sprenge den veggen der, men jeg må liksom bregne kastet mitt. Men når han blinker rødt, da sprenger han veldig også, ikke det? Så, nå, nå, nå! Han tar mye lengre tid enn det man tror. Nå! Yay! Jeg visste det, jeg visste det. Se så mye stein der rundt omkring, og de bare, det er sultmangel. Ikke sultmangel. Du finner et øye på veggen, skyter det. Og så fikk du vondt i øyet. Ja, og så kommer man seg videre. Kan det kalles for en puzzle? Altså, hvis ikke du hadde spilt før, så hadde du nok ikke sett at du skulle skyte øyet. Nei, det synes jeg er slappt, altså. Det er slappt. Ja, men tenk hvor svært dette spillet er. Tenk hvor mye de måtte finne på. Det var sikkert på kvelden de fant på, for de var sikkert sykt slitne. De bare... Åh, hvordan skal jeg komme forbi? De høres jo som delfiner. Ja, men de er jo øgle. De har jo på en måte samme munn som delfiner. Åh, ja, ja, så derfor så bra. De har sikkert en annen tunge. Det har de nok. Men de har samme munn. Kunne du noensinne hatt et reptil som kjæledyr? Ja, nei! Jeg skjønner ikke helt greia med det der. Har du hørt? Nei, fordi du kan ikke kjæle de. Har du hørt at Morten og de skal få se den tarantellaen nå? Ah,
ikke! Det... ja, men jo fordi at... Nå har de planlagt det lenge. Nei, men når foreldrene skal flytte, og så skal de ta over tarantellene, liksom, for de har hatt tarantellene lenge. Oi, de har jo... Åh, så sykt ekkelt! Vi skal liksom... Men når de står stille, så er det greit. Men med en gang, de har så mange bein. Åh! Jeg skal aldri på besøk til de igjen. De skal feire nyttårsaften der, liksom. Det kommer ikke til å skje. Nei. Da må de sette tarantellene på taket. Nei, tenk hvis han rømmer. Åh, herregud. Noen kommer til å slippe han løs. Det er garantert at noen kommer til å slippe han løs som en prank. Vi er jo, herregud, vi er jo midten av 20-årene. Vi er ikke 15 år lenger. Jo, men noen er det midt i 20-årene. Ok, hva er dette? Bollebrød? Nå har jeg fått bombebaggen. Bombebag! Ja, bollebrød. Nå slipper vi å ta oss og plukke opp de der bombeplantene. Nå kan vi bare ta det opp ifra sekken vår. Åh, fordi nå har du evig bombe i bombebaggen. Aha. Oi, så praktisk. Åh, nå har vi maset så sinnssykt mye, sånn. Slutt å snakke med meg. Jeg har lyst til å finne ut av ting selv. Det er jo halv... Ja, men det jeg skulle si, hvorfor kan det ikke være heller at du må spørre for at hun skal snakke? Ja, altså, det halve moroet med Zelda-spill er jo å finne ut av ting. Jeg tipper jeg brukte ganske lang tid på å finne ut av dette her første gang. Åh, skal du hoppe ned i øy? Åh, du skal bombe øy. Ja, så skal de begynne å lyse. Alle som åpner munnen, så har jeg lyst til å lage sånn lyd. Eller kanskje han gjesper. Folk som skal tulle og putte fingeren i munnen til folk som gjesper. Og så lukker man munnen ganske fort, så det er... Altså, jeg synes det er kjempemorsomt det. Åh, nei, det er ekkelt. Aldri gjør det på folk. Tenk så sykt ydmyk, altså, å dø av at du blir drept av flaggemus. Hallo, flaggemus er det ekleste dyret som finnes. Det skjer også. Jeg synes det er ganske søte, hvis du ser flaggemus nærme. Æsj, nei, men, synes du det? Nei, men de er egentlig ganske søte. Hvis du tar vekk de der ekle vingene, så bare se på det skikkelig søte bildet av denne... Kotta. Ja, det er en liten mus. Den er kjempesøt. Ja, men... Jeg skjønner hvorfor folk ikke liker rotte, fordi at de har veldig ekkel hale. Har jeg fortalt deg om den største rotte jeg noensinne har sett? Nei, æsj. Jeg kunne ikke øde, var jeg ganske liten da. Men på parkeringsplassen, da vi var små, nede på der vi bodde før, på Ime, i garasjen, som var der vi bodde før. Og så lå det bare en liten sånn pelsting bare på bakken. Så jeg det litt sånn langt ifra, og så tenkte jeg, hva er dette her? For nå er det en katt eller noe sånt, for han var ganske stor. Så går jeg nærmere, og så er det en seriøst så svær rotte som ligger død langs bakken. Med sånn lang hale. Og den feiteste halen jeg noensinne har sett, den var på en måte, altså... Den var så hyggelig. Det var en slange som kom ut. Det var bare... Også... Jeg er sikker på at det ikke bare det var fordi du var så liten. Altså, han var sikkert ikke så stor som jeg sier, men i forhold til meg selv, så var han skikkelig svær. Selve rotta, så hodet og sånn, var egentlig ganske søt. Men med en gang du ser denne ekle, feite halen som lå bak, så var det sånn... Ja, fordi det er som en slange, liksom. Så i neste episode så skal vi hoppe ned i her. Skal vi se hva som er der nede? Skal vi se hva som er der nede? Hva er det som gjemmer seg der nede? Følg med i neste episode, så skal du vise... Så skal vi få se! Hvis du liker Zelda, og du liker å se på oss som driver og babler om forskjellige ting, så gjerne trykk på abonner. Og gjerne legge igjen en konstruktiv tilbakemelding. Vi trenger en konstruktiv tilbakemelding på vårt produkt. Dette produktet har vi jobbet veldig mye med, og vi trenger din tilbakemelding. Og følg oss på Facebook, Twitter, Instagram. Vi har ikke Facebook. Jo, det har vi! Tusen takk for at du så på! Ses neste gang!